Nå skal jeg til Hilmarta sitt kontor. Der har jeg vært mange ganger før, og der har jeg bestandig gått inn med stor andektighet, og det gjør jeg også i dag. Hallo? Hei! Ja. Hei, Hilmarta! Jeg trodde ikke du var her. Jo, jeg har jo ventet på deg. Du var jo ikke på gruppemøte. Nei. Nei, det store. Velkommen på kontoret ditt. Åh. Blomster fra meg. Åh, tusen, tusen takk. Det er ikke noen nøkkeloverrekkelse her i huset. Nei. Det er helt andre steder hvor det foregår. Men, ja, ikke sant. Men en klubbe har du. Har du en klubbe? Ah, ja. Den får du bruke for. Ja. Vi legger jo vekt på å ha en åpen, raus og inkluderende stil. Ja, flott. Men kanskje vi må bruke klubbe også. Tusen takk, og tusen, tusen takk til deg, Hilmarta. Ja. For alt det her kan du gjøre som du vil om. Toril har vase hvis du vil ha det stående på kontoret ditt, eller hva du vil. Ja, det vil jeg gjerne. Det vil jeg gjerne. Og så kommer jeg til å ringe deg ofte og spørre om råd. Det må du bare gjøre, så må du bare ringe. Takk. Og så må du ha god, god tur nordover. Takk skal du ha. Ok. Ja, det her er en veldig bra dag. Det er veldig spennende, da. Gleder du deg? Ja, jeg gleder meg veldig. Dette er noe jeg virkelig, virkelig har ønsket meg, og jeg er fryktelig glad for at jeg fikk den tilliten av gruppa. Jeg gleder meg veldig til å jobbe med dem. Hva kommer til å være det første du gjør, da? Nei, nå er det faktisk min første oppgave, det er å ønske velkommen til tapas. Hey. Med drikke, som det heter. Ja. Så blir det nok, jeg tror det skal gå helt fint, og så blir det nok litt mer krevende oppgaver etter hvert. Ok, nå er det veldig spennende å se hvor vi havner. Det å orientere seg i de her korridorene og gangene, det er ganske krevende. Er det nytt for deg å være her? Neida, jeg har jo vært her før. Jeg har jo tross alt vært statsråd og hatt mye kontakt med Stortinget og fraksjonene våre og komiteer og sånn, så jeg har vært her før, men det er ikke helt lett å finne ut av. Hva tror du blir mer spennende her inne i regjeringen? Altså, det har vært kjempespennende å sitte i regjering, men det jeg gleder meg veldig til, det er å få jobbe mer med hele bredden. Og ikke minst jobbe med stortingsgruppa som et lag som skal blomstre sammen og profilere vår politikk utad. Det har vært flere som har fått noe verv i dag, kan du si litt om det? Ja, Arild som sto og falt av. Han er valgt inn i arbeidsutvalget sammen med Gunn, som har lang erfaring fra gruppa, og Martin Kolberg. Og så har jo Dag Terje blitt stortings... Eller det har han ikke blitt, han er vår stortingspresidentkandidat. Og jeg føler meg ganske trygg på at han også blir valgt som stortingspresident. Og det blir veldig, veldig, veldig bra. Han er en inkluderende type med lang erfaring fra Stortinget. Og så får han med seg blant annet Marit Nybakk, som også har veldig gode egenskaper til denne jobben. Skal vi ut her? Ja. Jeg så Dag Terje, er Dag Terje her nå? Jeg så at da han satt i sted og ble valgt som vår stortingspresidentkandidat, så hadde han store problemer med å holde tårene tilbake. Og jeg må innrømme at den utfordringen hadde også jeg. Det er veldig stort å få den tilliten som dere har vist meg. Og jeg vet at også for mange av dere, så er det veldig, veldig, veldig stort å ha første arbeidsdagen på Stortinget. Og jeg vil gratulere dere alle så mye, både dere som er blitt gjenvalgt og dere som er nyvalgt. Sånn, ja. Skål!